Forhåpentligvis kjekk oppgave. Unnskyld. De skal nemlig gjenskape forskjellige hendelser i livet ditt. Og følgelig, sammen med din oljesmurte mann Carl Otto. De har gjort sitt beste for å gå tilbake i tid. Og det starter med Asle sitt første møte med den kule dørvakten ved navnet Carl Otto. Selv om han ikke jobbet i olje da, så var han ganske glatt. Og en damenes Jens. Kos dere med sketsjen som vi kaller Nå Asle møtte Carl Otto. Vi befinner oss på Alstor i midten av 70-tallet. En tid slengbuksene var inn og glamrock var tingen. Saturday Night Fever var blazer over radioen, og jentene kastet seg over Mick Jagger iført sine pinnkorte skjørt samt noen mannfolk som omfavnet camel toe mot. Ut for døra på Alstor står en høy, mørk, langhåret mann med en bart som selv Magnum hadde med sønner. Carl Otto var hans navn. Han var Stavanger sitt svar på John Travolta. Han var i seget den kvelden. Som alltid, hun hadde roen på kvinnfolket. Ja. På høye hæler. På høye hæler, ned trappene på Alstor, gikk en langhåret blondine iført sitt mest sexy antrekk. Med raske bestemte skritt og full av spenning og forventninger, så glei Aslaug og venninne inn i køen på Alstor. Der trengte de ikke vente lenge. Byens Casanova var kanskje litt for kjekkas for Aslaugs smak. Så Kallen måtte ta frem alle trikser i boken. Baby, you're so sweet.
lukta mye gikk herbi skjermen falt som Gudar Asler på den berømte Olsens skjerme og overleverte nummeret sitt til den standhaftige skjermøren. Jens Vesken flopper fem som alltid måtte hjelpe til å være den som oppfører seg ordentlig helt til hun traff Carlotta. Til Asløs store forferdelse ble hun tatt i en skikkelig feit løgn den helgen hun utelost å fortelle Gulle og Lars at hun skulle tilbringe helgen på Kallens i hytte på Snøde uten foreldreoppsyn. Lite visste de at offiser Lars hadde sin etterretningstjeneste ute og hadde fått nyss i at hans eneste datter var alene på hytta med typen. Operasjon Snøde ble iverksatt av major Herren. Da sløy ble dratt hjem i øyrene, satt Carlotto igjen, en og alene, i sine egne tanker. Deprimert. Hva skjedde med meg og jenta mi? Hvor står det med øyrene hennes? Er de der på plass under titlene? Eller er de en helt annen plass? I hendene var far på plass. Jeg får håpe at de er på beste måte. At alt går bare bra. Depresjonen inntok Carlotta. Han lå i fosterstilling der. Kunne ikke røre seg. Spastiske tendenser kom i hele fremsiden. Og han lå der. Prøvde seg sammen og tenkte, hva er dette som skjer? Jeg må finne på noe. Ja, nå har jeg det. Tenkte han. Jeg har det. Selv om det var en liten kvide løgn inn i bildet da, så fortsatte forholdet til det unge forelskede paret og blomstret videre. Det slo ut i fulle blomst på nyttår når Carlotto fridde det Aslaug. Levde Herrens glade dager. Det gikk noen år, og den store dagen kom. Det ble kjøpt hus. So great, so unlike yesterday.
Det var vist nå de gifter seg. Sier han, Carl Åge. Og paret koste seg og det slo ut i bordet blant. Og nå flytter de plutselig til Siriusgården. Nummer 17, og i 1980, så ble de velsignet med en sønn. Og 3 år etterpå, så ble de velsignet enda en gang. En flott datter. Uten avvik fra rutinene, så jeg gikk denne jakt i 3 år. Tør de ble velsignet for siste gang. Eller ble de det? Gabriel, Iselin, Espen og lille Lana. Kom ikke å glemme Bolt og Lykke. Og medvirkende i denne sketsjen var den vattne Katrine. Kan du bli et om Aslaug Herren? Og Carl Åge Olsen. I denne gangen kan du bli et om Carl Åge. Generalmajoren var den ikke ukjente Geir Herren. Og narrator Arne. Vi takker for oss.